Hei og velkommen til en ny episode. I denne episoden så tenkte jeg å spørre følgende spørsmål. Hvorfor står det en lavvo framfor Stortinget? Hvorfor står det et tradisjonelt samisk telt, lavvo, utenfor det norske parlamentet? Vel, det er siden det skjer noe veldig viktig i dag. I dag så sier Stortinget, parlamentet i Norge, offisielt unnskyld for fornorskningspolitikken mot samene som varte fra ca. 1850 til 1950-tallet. Fornorskningspolitikken var altså en politikk gjort av Norge, det norske parlamentet, norske Stortinget, norske regjeringen, mot det samiske folket for å gjøre dem norske, altså for å utslette, ødelegge, få den samiske kulturen og språket til å forsvinne. Og det er altså derfor det står en lavvo utenfor Stortinget i dag, siden Norge, det norske parlamentet, Stortinget, har lyst til å offisielt si unnskyld for det som ble gjort tidligere. Så la meg først forklare litt hva fornorskningspolitikken gikk ut på. Så fornorskningspolitikken begynte på 1850-tallet som en måte å gjøre samer norske på. Så man var usikre på samenes lojalitet til Norge, om samene kom til, om de kunne være en sikkerhetstrussel for Norge, altså at du har på en måte samer i Nord-Norge, som hvis det brøt ut krig mot en annen stat, for eksempel Russland eller Finland, så ville samene gå over til fienden. Så dette var veldig viktig for Norge, at samene skulle føle seg norske, være norske, snakke norsk. Så dette begynte med sikkerhet, at man ville sikre grenseområdene i Nord-Norge spesielt, men også som en måte å integrere samene inn i det norske samfunnet på. Så fornorskningspolitikken gikk hardest ut over kystområdene i Nord-Norge. Det var spesielt skolene som ble verktøyet som det norske Stortinget, eller norske regjeringen, brukte for å gjøre samene norske. Dette skjedde med at det ble ansatt norske lærere i samiske bygder som snakket norsk, som bare snakket norsk med elevene. Så dette var mange elever som ikke kunne et eneste ord på norsk, eller de kunne veldig, veldig, veldig lite norsk. Og i etterkant, når man har snakket med disse personene, altså intervjuet dem for å høre hva deres erfaringer var med fornorskningspolitikken, altså hvordan dette påvirket dem personlig, så har man funnet ut at det var veldig mange som ikke forsto noe som helst. De forsto ingenting, de lærte ingenting, de var veldig forvirra. De hadde det rett og slett ganske kjipt på skolen. Men selvfølgelig, som alt her i livet, så er det ikke så svart hvitt som det. Det er også folk som ikke har så traumatiske opplevelser med fornorskningspolitikken. Altså at de hadde det fint på skolen, at de ikke led. Men det var også veldig, veldig mange som har lidd, som har hatt det veldig dårlig på grunn av fornorskningspolitikken. Og i tillegg så har fornorskningspolitikken ført til at samer i veldig mange steder i Norge har mistet sitt språk og sin kultur. Og jeg har faktisk selv bodd i en samisk bygd som heter Manndalen, Olmaivaggi på samisk. Den ligger i Kåfjord, Gaivotna. Og det var en veldig samisk bygd. Det ligger i Nord-Troms ved kysten. Det var en veldig samisk bygd. Folk snakka samisk som sitt morsmål. Folk var sjøsamer. Men fornorskningspolitikken gjorde at samisk nesten forsvant fra Manndalen.
Så i dag i Mandalen, i dagens Mandalen, så snakker de aller, aller fleste norsk som sitt morsmål. Så mye av det samiske har forsvunnet fra Mandalen. Det er en del i Mandalen som snakker samisk som sitt andre språk, altså at de har lært samisk i etterkant, men det er veldig få som har samisk som sitt morsmål. Og det merkes også veldig godt at Mandalen har vært og er blitt et veldig norsk sted. Det har blitt fornorska. Og dette har satt store sår i Sápmi. Det har ført til mye lidelse. Det er veldig mange som er triste på grunn av at de har mistet en del av sin identitet. Og i 2018 så satte det norske Stortinget i gang en sannhets- og forsoningskommisjon. Det var bygd på et initiativ i Canada som også har en veldig alvorlig historie, en veldig mørk historie med sine urfolksgrupper. Så det var altså basert på det kanadiske arbeidet, så ville man gjøre det samme i Norge. Så Sannhet- og forsoningskommisjonen ble satt sammen av veldig mange akademikere, historikere, for å finne sannheten i fortida, altså hva som har skjedd i fortida, og finne en måte som samer og majoritetssamfunnet, altså nordmenn som ikke er samer, kan komme sammen og forsone seg, altså å akseptere denne her historien, og komme seg videre og prøve å bygge noe nytt, noe bedre. Så dette var målet til Sannhets- og forsoningskommisjonen. De publiserte sin rapport på ca. 700 sider i 2023, altså i fjor, der de konkluderte med at fornorskningspolitikken har hatt enormt alvorlige konsekvenser for samisk kultur og språk. Mange steder har fornorskningspolitikken utryddet samisk kultur og språk. Så det er dette Stortinget i dag snakker om. De har nå lest denne her rapporten fra Sannhets- og forsoningskommisjonen. Og det er denne de nå snakker om, og det er dette de nå sier unnskyld for. De sier unnskyld for denne her politikken fra 1850 til 1950, som gjorde at samene ble tvangsfornorska. De ble tvunget til å bare snakke norsk, til å være flaue over sin identitet, til å holde sin identitet hemmelig, til å glemme sin identitet, legge sin identitet bak seg og bli helt norske, altså utrydde en identitet, som er noe veldig alvorlig å gjøre med en gruppe mennesker. Og jeg tenkte å lese et utdrag, noe som politikeren Lubna Jaffery fra Arbeiderpartiet, som er kultur- og likestillingsminister i Norge i dag, hva hun sa om dette som nå blir behandlet i Stortinget. Vi må alle ta inn over oss de alvorlige konsekvensene som fornorskningspolitikken har hatt. Da må vi faktisk si unnskyld. Også i dag har fornorskningen negativ innvirkning på helse og levekår. Mange lever med skam over sin egen bakgrunn og identitet. Mange tør ikke å ytre seg, si hva de mener. Og slik skal vi ikke ha det. Så hun mener altså at fornorskningspolitikken ikke bare er noe i fortida, men at det fortsatt har konsekvenser for samer og det samiske samfunnet i dag, og at mange ikke tør å si at de er samer. Men jeg vil også ta med et annet syn på denne her saken. Det kommer fra Bård Hoksrud og Fremskrittspartiet, som mener at det er feil at norske majoriteten, altså de som ikke er samer,
nå skal si unnskyld til samene, og at dette skal bli brukt i dag til å gi samene en særstilling, altså spesielle rettigheter som ikke andre personer i det norske samfunnet har. Og dette tror jeg er en veldig viktig debatt som vi må ha i Norge og mange andre steder som også har slike minoritetsgrupper. For samer har enkelte rettigheter i dag som ikke andre nordmenn har. For eksempel, samene har enerett på å drive reindrift. De er de eneste i Norge som har lov til å drive næringsvirksomhet med reinsdyr. I tillegg så har samene et eget parlament, Sametinget, som bare skal representere samer i Norge. Og dette er Fremskrittspartiet imot. Og så tenkte jeg å snakke om enda en ting som har med dette å gjøre, med at Stortinget i dag har sagt unnskyld for fornorskningspolitikken. Og det handler om hva vi i nåtida skal si unnskyld for i fortida. Altså for eksempel jeg. Jeg er norsk. Jeg kommer fra norsk bakgrunn. Jeg har ikke noe samisk i slekta mi som jeg vet om. Jeg kommer fra Jæren, Rogaland. Og området jeg kommer fra er veldig langt ifra Sápmi. Det har aldri vært en del av Sápmi. Det har aldri bodd. Altså, det er ikke et samisk område som jeg kommer fra. Så alle samer som nå bor i Rogaland og Jæren har kommet i moderne tid fra andre deler av Norge. Så det er veldig, veldig, veldig få samer i Rogaland. Og jeg tror nok vi også føler oss ganske langt ifra Sápmi, både geografisk, men også kulturelt. Så skal jeg som majoritet si unnskyld for noe som ble gjort i fortida av sannsynligvis folk jeg ikke engang er i slekt med? Eller skal de som er i slekt med de som førte fornorskningspolitikken, skal de si unnskyld for noe de ikke selv har gjort, men som ble gjort i fortida av andre? Altså, selv om det var faren min som hadde gjort dette her, eller noen jeg var i slekt med, har jeg ansvar for å si unnskyld til noe som jeg ikke har gjort, men som er gjort av andre enn meg selv, selv om de er i slekt med meg? For eksempel så fungerer ikke rettssystemet vårt slik i dag i Norge. Hvis faren min, eller fetteren min, eller hvem som helst som jeg er i slekt med, dreper noen, så er ikke jeg personlig ansvarlig for det på noen som helst måte. Så jeg blir ikke straffa for at noen jeg er i slekt med gjør en forbrytelse, gjør noe galt. Så hvilket ansvar har vi for å si unnskyld for det som er gjort i fortida? Så jeg tror vi må skille mellom to ting her, og det er enkeltmennesker, som jeg tror ikke bør ha noe ansvar for å si unnskyld. Jeg levde ikke på 1800-tallet, jeg levde ikke på 1950-tallet. Jeg har aldri utført fornorskningspolitikk. Så jeg har ikke et ansvar for å si unnskyld for fornorskningen. Det er ikke mitt ansvar, jeg er ikke ansvarlig for det, det er ikke min feil. Men når Stortinget som institusjon sier unnskyld, så gjør de det på vegne av tidligere Stortinget. De gjør det som en institusjon, og ikke som enkeltpersoner, ikke som politikere. Så jeg tror det er et skille mellom institusjon og enkeltperson, men det er fortsatt et veldig... Det er en viktig debatt, det er også en ganske vanskelig debatt, for det er jo ikke heller slik at de politikerne som er på Stortinget i dag har hatt noe med fornorskningspolitikken å gjøre. Og så kan vi selvfølgelig også
diskutere om Stortinget også i dag bedriver en slags fornorskningspolitikk. Altså at de gjør politiske vedtak som skader samene. For eksempel Fosen-saken, som var at de ville bygge vindmøller i områder med reindrift, som senere Høyesteretten i Norge sa gikk imot grunnloven, altså at det ikke var lov, at Stortinget og regjeringen her gjorde noe ulovlig. Så det er veldig mye vi kan snakke om, som dere hører, men det er fortsatt en historisk dag. Ok, et komplisert tema, men jeg håper at dere forsto litt, og så er det bare å spørre hvis dere har noen spørsmål. Ok, ha det bra.